Når jeg skal da få på meg alloy, så starter jeg med å ta på meg perukken ved å lime den ned på hodet mitt. Jeg går videre til sminke, hvor jeg da tar og konturerer og ender litt på ansiktstrekk og sånt noe, som da får meg til å ligne litt mer på alloy. Veldig viktig å få med seg da fregner og sånne små detaljer. Og få det til å bli litt mer kraftig ansiktstrekk. Så er det å gå videre på å få på seg toppene, det er to forskjellige. Ta på smykkene, ta på pels på ryggen. Gå videre da til skjørtet, som da er rett og slett at jeg må ha på meg et belte og ta på meg alle de forskjellige flapsene. Går da videre til føttene, hvor jeg tar på alle de forskjellige bitene. Det er veldig mye som er løst, så det tar ganske mye tid å få på seg kostymer. Så er det å gå videre til armene, rett og slett, som er siste delen, hvor jeg da tar på meg skinn og pels og armor. Og så er det ferdig. PS4 for the players.